Når du er ferdig å strikke, så må du felle av. Og felle av, da låser du maskene i hverandre så de ikke rakner. Måten du gjør det på, er at du først strikker to masker. En. To. Så trekker du den bakerste over den fremste og av pinnen. Trekker den over og av. Nå har du felt av en maske. Da strikker vi en maske til. Tar du den bakerste, trekker den over den fremste og av pinnen. Nå har du felt av to masker. Strikker vi en til. Trekker den bakerste, over den fremste og av pinnen. Så fortsetter du sånn til du har felt av enten så mange masker du skal felle av, eller til du har felt av alle maskene. Det kommer litt an på hva du skal gjøre.